here in this country? No clue. Jag klarar sig jätte. Det är otillig på morgonen. For 50 år siden, da så alle sørover. Nå er det geopolitiske bildet vendt nordover. Nord skaper mer økonomisk vekst enn sør. Kjære alle sammen, gratulerer med dagen. Det i 2018 50 år siden Stortinget besluttet at man skulle etablere et universitet også i Tromsø. Det har vist seg å være en klok beslutning. Vet du hvem som har 50-årsjubileum i år? Nei, det vet jeg ikke. Jeg har ikke lest avis, og jeg har jo passert 80 år. Det har vært et privilegium å... be celebrating the 50th anniversary of UiTe and 25th of Unis in the top of Deadman Toppen with a cake and singing happy birthday in Norwegian, of course. Jeg synes at dette har vært en stor opplevelse. Det har vært en opplevelse å være sammen. Unis og UiTe feire 25 og 50-årsjubileum. Det har vært utrolig fint å være sammen med studentene. I don't know. Any guesses? Santa Claus. I don't know, the king maybe? Det var ikke unison enighet om at universitetet i Tromsø var en god idé. Det var heller ikke opplagt at professorer og studenter ville komme til Tromsø. Og byens innbyggere visste ikke helt om de unge opposisjonelle var et gode eller til besvær. Og nå skal vi sette fyr på oss selv. Så blir hendene våre stå fyr. Fire at will! <笑>是的，是的，我有听过，然后在中国特别有名，这个广播节目特别有名。<笑>
Jeg har forsket på proteindelen av fisk og sjømat for å se hva slags helseeffekter vi får ved å spise magerfisk også. 5 dager i uka fisk, og de to andre grøt. Kostholdsrådene og sånt kan alle benytte seg av. Det koster ingenting. Hun Ida er nådeløs. Det er et lettfattelig og veldig viktig tema som jeg synes angår alle. Hun er helt rå på å argumentere for hvorfor det er sunt å spise fisk. Tusen hjertelig takk for at dere kom! Takk til alle deltakerne, takk til dommerne! Vi ses! Vet du hvem som har fylt 50 år i år? Jeg har fylt 50 år i år. Nei, jeg vet ikke. This makes my Sami heart rejoice. Valdo questa elimicinai collemocio. Jo i stedne saraka vina, illo anditida namo dame. Jo i stedne saraka vina, illo anditida faktara mari. Hey, yo, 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 yo. Jubileum i år? Nei. Jo, universitetet. Ja. Det er kanskje universitetet? Universitetet. Hurra for deg som fyller ditt år. Ja, deg vil vi gratulere. Alle ringer kring deg vi står. Og se nå vi vil marsjere. Morten ikke deg, snu og sving. Danse for deg med hopp og sprett og spring. Ønske deg i hjertet alle gode ting. Og si hva så vil du være.